Hej, jeg heter Jenny Heinon, og jeg utbyggingreceptionist, som føroysk móttøkufolk. Utbyggingen blir tidsen i Danmark, da ser man kommer praktikk i Føroya, og så tar man skolan i Danmark. Utbyggingen det 1 år og 9 måneder, da man i handskola. Man kan nesten føre, man skal ha FAS fra man undan, eller man tar grunnforløp, som 20 veker. Jeg valgte at bli receptionist, tog jeg at ferievinnene her har med store AHA, at kunne suttje at man gjør en gestgleden til dont man øler vel. Som receptionister så får man en hodla vitan innanfor øker som i Føroya. Man setter seg inn og hva henter hva det er. Man vet nekv om naturerna, og gestene spiller nekv inn til naturerna. Har man finner i utbyggingene, så kan man jo føre videre beie som innanfor imiske fyrtøkker som móttøkufolk arbeid. Og så man kan nesten være av hotellet og arbeide videre. Les mer om hva du kan lese og lære i Føroya av les.fo.